Innenfor det området vi driver, så Horten kanskje det beste stedet å ligge i Norge. I utgangspunktet så stammer vi jo fra disse pionerene som holdt på slutten av 60-tallet. Vi har jo det samme utspringet som veldig mange andre bedriftene i Horten. Vi er en del av en større beredskapsregion, og fra Horten så overvåkes hele Oslofjorden. Vi er en del av et maritimt kluster i Horten, og så har Horten en utrolig sentral beliggenhet. Med en time inn eller ut i Horten, så kommer man ganske langt. Horten er et sted som er nært alle de viktige kildene. Vi ønsker å være en bedrift som bidrar og være i forkant av teknologi. Vi er representert i de mest krevende bransjene, som forsvar, maritim bransje, space og også medisinsk industri. Her finner vi mange flinke mennesker. Vi er også veldig opptatt av å være en inkluderende arbeidsplass. Det synes vi er viktig. Horten har jo en kultur for entreprenørskap og teknologi. Sånn sett så passer vi bra her. Det er mye infrastruktur, folk å ansette, ikke minst utdanningsinstitusjonen som USN er da. Ved å være i kontakt med næringen, så vet vi hva de trenger. Så vi er i stadig dialog og søker å finne nye forskningsprosjekter hele tiden. Fremtiden er veldig spennende for forskningsprosjekter og nye ideer, nye produkter som er med verdensledende aktører da. Og så er det utrolig gøy å kunne bo og jobbe i Horten, og så ha hele verden som nedslagsfelt da.